Hei. Nå vi her på Drøbak, i Drøbak, på Torkelstranda, og har med oss litt utstyr. Vi skal søke etter mynter og smykker og ting som folk har mistet her på stranda. Da har vi en metalldetektor her, og så har vi litt tilleggsutstyr. For å ta metalldetektoren først, så er dette en Fischer F75. Det er toppmodellen til Fischer. Her har vi satt på et lite søkehull. Disse strandområdene, de har ofte veldig mye søppel og også veldig sandtomt i jord, og da er det fordel med et lite søppelhode. Denne F75 også kjent for å være veldig rask i responsen og for å ha en veldig god signalseparasjon, altså at man kan se mynter og smykker som ligger inne i hjernen på søppelobjekter. Og det er en fordel. Så har vi da graveredskaper. Da har vi en sko, sandsko med hull, for å sifte sanden. Og her ser du at den har hull som er så små at selv tiøringer og øredobber og mindre objekter ikke slipper igjennom. Så har vi en probe, metalldetektorprobe. Det er altså en bitteliten batteridrevet enhet med en spiss her hvor du har en slags metalldetektorfunksjonalitet for å fint søke. Den her stikkes da ned i bakken når du har lokalisert et signal med metalldetektor, for da også lette i oppgravingen. Den brukes fortrinnsvis på gressplener og jordområder. Og så har vi da en gravespade. Dette her er en av de beste gravespadene i markedet. Veldig solid og har også en riflet side for å kunne skjære gjennom røtter. Så har vi hodetelefoner, som er viktig å bruke for å kunne høre signaler fra svake signaler fra dype objekter. Dette er også noe som sparer batterilevetid på detektoren. Ja, da kan vi gå i gang. Så er de to viktigste verktøyene, det er en sånn gravespade, en spiss gravespade og en elektronisk probe. Disse hjelper med å korte ned tida det tar oss å avdekke topper. Denne proben reagerer bare når den er i umiddelbar nærhet av metall, altså 2-3 cm. På den måten så gjør det mye lettere for meg å finne eksakt hvor jeg skal grave, og spesielt på objekter som ligger helt i overflaten. Så er det jo ikke nødvendig å grave i det hele tatt. Vi prøver å spare gresset så mye som mulig. Kom igjen,
denne gangen. Så var det bare det søppel, dessverre. Ser ut som. Det var rar søppel for å få det. Raskt lokalisere gjenstandene og spare tid i graving. Og selvfølgelig spare plenen også. Dette var en kjempe. Hva var det? Den døren.